Favorittfiguren min i Flåklypa er nok Solan Gundersen. Jeg husker spesielt den trehjulsykkelen som han hadde i den første filmen. Det var noe som jeg fabla om og prøvde å lage hjemme i huset. Så den hang høyt. Men det er klart, med alderen så ser jeg også at Reodor Felgen er en veldig sympatisk framtoning. Og Ludvig er en sjarmør på sin side, så det er et herlig trekløver der. Da har vi da kommet inn i fabrikkens midte, det vil si da der hvor utstillingene er fra stop motion-delen. Og det er utrolig når du begynner å se på detaljrikdommen, det er liksom selvebåtene har riktig rosemønster, og det er, ja, blikket er liksom helt genuint på hver av dokken her. Hele dashbordet, det er masse små dioder med lys som på en måte blinker og gnistrer etter hvert som filmen går sin gang. Når den da gjør opptakene, så er det da en liten bevegelse, og så setter den på plass igjen, og en liten bevegelse setter den på plass, så gjør den da opptak hele tiden. Og i løpet av én arbeidsdag så skapes det 3 sekunder med filmen. Så det er vanvittig arbeid som ligger bak å lage da en helaftens spillefilm med den teknikken med. Du er mannen som skal få Norge til månen. Staten betaler. Men du må love meg å komme deg opp. Det kan gå gærlig. Attraksjonen Månelyst handler om å skape interesse for verdensrommet. Her skal barna prøve seg som astronauter i en fantasiverden som er langt ifra det å på en måte være en rakettforsker. Her er det på en måte på barnas nivå. Det er med artige figurer, kjent univers, litt pussige vinklinger, og også noe som foreldre på en måte synes er fantastisk fornøyelig. Det er morsomt, og de humrer over rare ideer og kreative påfunn. Så har vi hentet noen av Norges råeste spillutviklere til å lage selve dashbordet til raketten. Nå er det rett og slett å styre romskip, og du skal styre det med månesøppel, så ikke det får krasje med søpla, og da er det selvfølgelig om å komme først til månen. Vi skal møte forventninger fra gjester som har vært i Disney, Universal, vært verden rundt, både i virtuell og ekte virkelighet. Og i møte kommer krav fra generasjoner som da skal bli begeistret nå. Det er en mye større utfordring enn da, men det er også et kall vi må etterleve. Det er på en måte da skape entusiasmen og imponere våre gjester. Jeg hørte noen nyss om at du også hadde funnet noen gamle varmeapparater som skulle brukes. Ja, det er noen varmeapparatjusteringer som vi måtte bruke da. Ja. Hva slags biler var det? Ja, Opel og Volvo da. Ja, det er en fin, de jæveste tingene. Det er det. Vi har vært bygdelangs egentlig. Alt fra lokale bilopphøyger til metallet, til låver lokalt, til lager på Alvdal. Så her har på en måte svære bygdemiljøer engasjert seg og finne fram hemmeligheter. Det er et miljøaspekt i det her. Så tenker vi at her skal vi gå i bresjen for å vise at her kan vi lage en miljøvennlig attraksjon fra A til Å. Og med et svært engasjement, og som skal bli en fantastisk opplevelse. Gutta har stått på huet her de siste dagene for å bli ferdig til testingen nå på mandag. Så jeg håper veldig gjerne at du også kan komme her og overvære. Og NRK kommer, og det er 20 unger fra Lillehammer som skal delta. Ok, ha det! Flott. Det var Kjell Erik på Aukrust som da kommer hit på mandag. Han blir med å teste og ser hvordan reaksjonen er. Det blir en viktig milepæl for oss å få det kvalitetsstemplet som jeg håper vi da oppnår. Har du lyst til å se mer av Flåklypa senere, tror dere? Ja!